Kan nesten kjenne at hjertet mitt bare banker skikkelig av nervøsitet. Og jeg vet, jeg har planlagt litt av hva jeg skal si, men det har jeg jo nesten bare glemt nå, da. Altså, jeg vet liksom ikke om det er det at om det er ordene som er vanskelig å si, eller om jeg vet ikke. Det er liksom bare hele situasjonen som er litt sånn skummel. På en eller annen rar grunn så eller det er kanskje ikke så rart, men at det er jeg synes det er liksom vanskeligst å fortelle det til foreldrene mine, da. At det er kanskje det er fordi at de har jeg på en måte kjent hele livet, og de har alltid vært der, da, og så vil jeg kanskje bare ikke gi dem noen grunn til å bli skuffet, kanskje. Så jeg har fortalt det til flere personer, men så har jo på en måte ikke det følt som det mest riktige, da. At det er de som har fått vite det først. Bare fordi det er de som er det enkleste å fortelle til. Så jeg tenker at det er på tide at de i hvert fall får vite det nå, da. Hei, det er Alexander. Hei. Jeg skulle bare si det at jeg tror at jeg kanskje kommer hjem i dag, jeg. Ja. Og så for... Ja, altså jeg bare tenkte det at jeg skal hjem og jobbe med den dokumentaren fra i dag da, til kanskje mandag eller noe sånt. Ja. Jeg følte at temaet til den dokumentaren her var bare det var noe som jeg måtte velge, for at det var det eneste som var riktig å fortelle om, da. Hvis jeg skal lage en dokumentar som handler om meg selv. Så mormor kommer på besøk i morgen. Med boksen, ja. Med den nye hunden. Men da blir det svar, Jeg håper jeg om noen dager kan se tilbake på det her og tenke at «Oi, shit, har jeg brukt så lang tid på å engste meg for noe som egentlig burde vært unnagjort for lenge siden?» Uten noe problem sånn egentlig, for at alle tar det jo bare helt fint, og nå kan jeg endelig være meg selv. Det håper jeg. Men jeg husker når jeg skrev, eller det så jeg i går da på Facebook-chat-historien, at når jeg sa det til deg, så sa du sånn «Å ja, så fint da!» Og så skrev du noe sånn at «Men du er seriøs nå, du tuller ikke!» Jeg husker jeg satt i auditoriet på Folkehøgskolen når du skrev det til meg. Jo, ja. Men liksom alle på skolen min rundt meg, så jeg bare «Å ja, ok, greit liksom.» Men jeg tenker sånn, på den der, fordi humoren vi hadde på MK var liksom så useriøs. Så da det er det vanskelig liksom skjønne om det faktisk var sant eller ikke. Hallo? Er det noen her? Men også, samtidig så var det mye på grunn av det. Jeg følte at det var lett for å fortelle til deg og Annette og Ida. Vi hadde liksom så lett måte å prate på det, sånn humoren og alt det der. Skjønte dere det om meg lenge før jeg sa det, liksom? Dere må ha noen tanker om det. Men jeg tenker sånn som jeg tenkte ikke på at du var det, eller kunne være det. Men i det øyeblikket du sa det til meg, så var det litt mer sånn, «Å ja, ja.» Du har jo hørt en del om mamma. Jeg har fortalt mye om hvordan hun er, at hun holder på mye sånne alternative ting og er veldig sånn
åpen. Synsk? Ja, hun sier hun er synsk, men det virker jo ikke sånn. Men hva er det du pleier å gjøre mest innenfor sånne alternative greier? Healing. Det er mest healing. Så hvis noen har mistet noe og skal finne det, så blir klarsynthet og klarfullthet. Altså ut fra det jeg fortalte om mamma, altså, hvordan tror du hun kommer til å reagere når jeg sier det? Jeg vet ikke, jeg føler på en måte, nå kjenner jeg henne ikke så veldig godt, men jeg føler at hun kommer til å være veldig rolig. Rolig, tror jeg. Rolig, litt sånn som jeg var, litt mer sånn, ok. Men det var, ikke sant, det var over Facebook, så Ja. liksom, for at da slipper man å se den reaksjonen, og man slipper å være der og da. Altså, tenk hvis hun stopper opp og ikke klarer å si noe. Ja. Jeg er litt usikker på om jeg skal si det til stefaren min også, samtidig. Jeg tenker at når hun først får vite det, så kommer nok alle andre rundt etter hvert til å få vite det også. Ja. I 2008, da jeg holdt veldig mye på med tegneserier, så ble jeg kjent med en del folk i det miljøet, da. Venner som jeg lagde og ga ut tegneserier med. Og jeg ble blant annet kjent med en som het Daniel, som i senere tid har blitt en veldig, veldig god venn. Selv om jeg ikke fortalte alt til Daniel, la det kommet ut av skapet til han, så var det ganske godt også å ha en venn der, da. Vi begynte å lage masse filmer sammen, og han fikk alltid hovedrollen i filmene mine. Hvorfor skal du ha på deg det nå? Det er jo vinter og mørkt og... Ja, men det er for ikke å bli gjenkjent, vet du. Og som i Hollywood med Angelina Jolie og Brad Pitt, de gjør sånn. Det er som Brad Pitt! Og vi har egentlig bestemt oss for at vi skal bli store sammen i filmbransjen, da. Det har vi liksom bestemt oss for. Så jeg håper ikke at hvis jeg skal fortelle han alt, at vi kommer til å bli uvenner. Fordi det hadde vært helt sinnssykt kjipt. Er det ABBA? Nei, det er det ikke. Det er feil, ja. Men det var litt kult laget her, da. Og så ser man sikkert at de er på vei inn i... So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. Look at you! I need to see Damon, Luke. And I'm not asking. Hvordan synes jeg burde fortalt det til mamma? Rett ut. Bare si at nå skal vi snakke sammen, når jeg må fortelle noe viktig, og bare sette meg ned med stefaren min også. Burde jeg... Det er det jeg fikk mamma til å fortelle til stefaren min, da. Det er det jeg nesten vurderer å gjøre også. Det er jo folk som blir satt ut av det. Det er det. Din mor kommer til å bli satt ut av det. Og det kommer til å ta litt tid før det synker igjen. Altså, ja, du kjenner hvordan hun er. Hvordan tror du hun kommer til å reagere der og da? Jeg vet ikke. Jeg tror hun kommer til å stå helt stille. Tror du hun bare kommer til å sitte der uten å si noe? Nei. Hun kommer nok til å svare, hvis ikke så hadde jeg krevd at hun hadde svar. Hallo, det er ikke så pent med den puta foran deg, sa han. Men her er ikke så fint med det kameraet foran meg heller. Alexander. Nå er det altså kvelden før, og klokka er 2 på natta nå, og jeg burde nesten sove. Jeg kjenner jeg er dritnervøs. Det er liksom noe annet om det hadde vært flere dager før, men nå er det liksom kvelden rett før, og jeg vet ikke. Ok, jeg har ventet litt på et øyeblikk i dag som kan bli det rette øyeblikket, da. Og så nå sa mamma at hun og stefaren min skulle gå en liten tur, og så tenkte jeg at da kan jeg sette opp litt kameraer og lydopptaker nå. Og så kan jeg nesten kjenne at hjertet mitt bare banker
skikkelig av nervøsitet. Og jeg vet, jeg har planlagt litt av hva jeg skal si, men det har jeg jo nesten bare glemt nå, da. Så nå bare venter jeg og klarer ikke helt å planlegge hva jeg skal si lenger. Det bare... Nå må jeg bare vente på at de kommer tilbake igjen. Så. Skjult kamera er mye vanskeligere enn det ser ut som. Jeg fant ikke et sted hvor man skal sette opp et speilreflekskamera, liksom, med sånn blinkende lys. Ja. Herregud, så jeg ble ødelagt litt. Ja, takk, Stein. Du må bare si hva du skal. Ja, nei, han sa ikke da blir jeg med på film hvis ikke du røyker. Nei, men jeg sier bare at det har noe med filmen å gjøre, og jeg vil gjerne ikke si det, da. Kan jeg sette deg der sånn? Filmer du nå? Nei, det gjør ikke det. Kan komme og så sette deg bare. Jeg bare tar meg sånn ut. Hvorfor det? Kan du bare sette deg sånn der? Jeg skulle egentlig bare si det at jeg har egentlig ikke vært helt ærlig om hva denne filmen handler om. Til deg. Også, Er det sant? Ja. Ja. Og så det er noe jeg har lyst til å si lenge, men som har vært litt vanskelig, og det er at jeg er homofil. Er du det? Ja. Og det er veldig vanskelig å si. Du må ikke til å si sånn til meg i dag, sånn der, ja, men det gjør ingenting. Du vet at jeg ikke er fordømmende. Ja, men jeg har liksom vi har så godt forhold, føler jeg bare. Og så er det liksom noe som har vært veldig vanskelig å si, bare. Altså, jeg vet ikke om Er du sikker på det? Ja. Er det det? Ja, altså, jeg visste helt siden starten av videregående omtrent. Ja. Og så har jeg ikke klart å innrømme det overfor meg selv før det siste. Og så... Filmer du dette, eller? Nei. Nei. Var du redd for min reaksjon? Ja, jeg er redd for det, for at du er den personen som betyr aller mest for meg nå, og som jeg kan fortelle alt annet til. Du kunne bare filme det, da. Ja, jeg filmer det. Gjør du det? Ja. Vet du hva jeg synes er vondt med det? Nei. Uff, det er at du hadde blitt verdens beste pappa. Jeg kan jo fortsatt bli det, da. Jeg kan fortsatt adoptere. Det er fordi jeg fortjener det så innmari. Det gikk jo på en måte bedre enn det jeg hadde tenkt, da. Altså, skummelt var det jo uansett. Veldig, veldig skummelt. Men jeg måtte bare komme meg ut av huset, for at jeg tørte jo ikke å si det til stefaren min. For at jeg vet ikke hvordan han hadde kommet til å reagere, ja. Men jeg sa til mamma at hun kan fortelle det til han. Ikke enda da, men jeg skulle kanskje sagt det at jeg føler meg letta, men akkurat nå er jeg bare litt sånn sjokktilstand, at jeg ikke helt vet hva jeg skal tenke om det. Jeg har ikke enda fått følt på det hvordan forholdet til meg og mamma faktisk endrer seg. Hun sa jo selv at det kommer jo ikke til å endre seg på noen annen måte egentlig, og det er jeg jo veldig glad for at hun sa. Ja, hun gjorde det, og hun spurte mange ganger hvorfor jeg ikke hadde sagt det før, og masse sånt da. Ja, men da er jeg også fornøyd, kan du si det. Da tok jeg det ikke ille. Nei, altså, men jeg har ikke sagt det til Stein da. Hun skal kanskje si det til han senere. Men vi kan jo prate senere, kanskje, på Facebook. Ja, det kan jeg gjøre, vet du. Er det sånn at jeg har lov til å si det nå, eller? Til folk?
Ja? Altså, dokumentaren er ikke ferdig ennå, du vet det. Ja, men herregud, du skal ikke vise at du er hele verden, skal du det? Neida. Nei, du kan for så vidt si det til folk. For så vidt. Nei, men jeg skal ikke si til alle, liksom, men det første jeg vet på nå, når jeg kommer inn nå, så kommer jeg til å spørre hvem det var. Ja, altså det vel. Du kan la dem få gjette litt, da. Ja, det kan jeg gjøre. Ja, men den er grei, vet du. Ja, ha det. Ja, ha det. Da er vi på vei til bussen, og så skal jeg tilbake igjen til Oslo. Jeg håper jeg om noen dager kan se tilbake på det her og tenke at «Oi, shit, har jeg brukt så lang tid på å engste meg for noe som egentlig burde vært unnagjort for lenge siden?» Uten noe problem sånn egentlig, for at alle tar det jo bare helt fint, og nå kan jeg endelig være meg selv. Det håper jeg. Jeg føler meg ganske letta. Det er fortsatt litt sånn merkelige følelser å ta og kjenne på, men altså, jeg har fått litt tilbakemeldinger fra folk sånn hittil da, at du er kjempetøff som gjør dette her, altså. Altså, jeg håper at en dag så er det sånn at det er helt normalt å gjøre det, at hvis når man kommer ut av skapet, så er ikke det et tøff ting å gjøre. Det er bare, man forteller bare sånn man er, og det er ikke noe big deal i det hele tatt, da, egentlig. Det hadde vært optimalt.